visse. Du trenger å gjøre noe, sier du. Jeg hater å gå inn i mine bank. Og hjelp meg. Hvor er det nå? Velkommen til Panisk minibank. For uttak, si uttak. For saldo, si saldo. Si uttak, da. Uttak! Uttak, registrert. Foretar ansiktsgjenkjenning. Et øyeblikk. Ansikt stemmer ikke overens med bildet på kort. Jeg har nytt kort, men ansiktet mitt stemmer ikke overens. Kristian Holmestrand, registrert. Velkommen, Kristian. Hei. Ikke riktig person. Hvor mye ønsker du å ta ut, Kristian? Jeg er ikke Kristian. Jeg er ikke Kristian. Registrert. Vi beklager. Et øyeblikk. Hvor mye ønsker vi å ta ut, Kristian? For uttak, si uttak. Uttak. De trenger ikke å stikke hodet inn i minibanken. Vennligst oppgi ønsket beløp for uttak. 500. 500, registrert. Vi har fått en liste gå til en Trønders minibank for å ta ut 100 kroninger. Ønsker vi å sette saldo til saldo. Har du problemer med å få korte inn i minibanken til hjelp? Hjelp! Foretar ansiktsgjenkjenning. Vennlig se inn i kamera over minibank. Ansikt stemmer ikke. Over en, med bildet på kort. Vennlig fjern opp. Personen på kortet har ikke briller på hodet. Vi har briller på hodet, vennlig faller bort. Hvor mye ønsker de å ta ut? 500 kroner. Anbefalt beløp er 1000 kroner. Jeg vil ta 1000 der. 1000 kroner ligger bak den i hekken. Jeg har ikke tatt den. Vær så god.